Og det har vært sagt før her nå, at det å få på plass vindkraft har vært et uttalt politisk ønske i lang tid. Og så er det jo da litt spesielt at når det endelig, det første året som det blir lønnsomt, da kommer kontroversene. Men det er jo for det vi har snakket om, at nordmenn er veldig glad i naturen, og takk og pris for det. Så har det vært en del myter ute å gå de siste om at vindkraft i Norge og andre land ikke bidrar til å avkarbonisere eller fase ut fossil energi andre steder. Den myten må vi egentlig bare få slått hull på. Den bør ikke leve videre særlig lenge etter mine begrep, og du skal være med og rydde litt opp i det, Christian Skar, fra flere sider egentlig. Du får komme opp hit. Du er førsteamanuensis 2 ved det som kalles Institutt for industriell økonomi og teknologiledelse ved NTNU. Så hvordan kan norsk vindkraft bidra til avkarbonisering av Europa og sikre at også Europa har mulighet til å fase ut fossil energi og nå målene i Parisavtalen? Vær så god. Takk. Ja. Jeg er Christian Skar, og jeg jobber på NTNU, og i tillegg til å jobbe på NTNU så jobber jeg også på Powel, der vi lager programvareløsninger for omstilling av energisektoren. Jeg vil bare nevne det også. Det jeg skal presentere her i dag, det er forskningsresultater som vi har publisert i en rapport utgitt av Senses, som vi har kalt Norge som fleksibel energileverandør til et fornybar Europa. Jeg vil starte presentasjonen min ved å nevne et par ord om bakteppet her. Energi i Europa. Hvordan ser det europeiske energisystemet ut? Vi kan begynne med utslipp. Dette er totale utslipp for Europa. De er nå 22%, litt i overkant av 22% lavere enn det de var i 1990. Og i energisektoren totalt i Europa så har vi en fornybar andel på 17%. 30% cirka i elektrisitet. Dette er tall som er hentet fra EU-kommisjonens offisielle energistatistikk i 2016. Men i all hovedsak så kommer europeisk energiproduksjon i dag fra fossile brensel. Det er da... Den lever litt sitt eget liv her. Er det noen som er gode på teknikker som kan stagge denne lille? Her er jeg tilbake igjen, vet du. Jeg tror jeg holder meg her. Sånn som den oransje delen av denne kaken, oljeprodukter, den blå gass og den røde kull. Så er Europa ganske ambisiøse når det kommer til energi- og klimapolitikk. Hvis vi ser frem mot 2050, så finnes det ikke bindende mål for Europa enda. Europa har bindende mål for 2030. Det er 40% utslippsreduksjon sammenlignet med 1990, og ca. 32% fornybar andel i energisektoren. Innen 2050, som sagt, finnes det ikke bindende mål, men det finnes noen veldig ambisiøse målsetninger. Disse ble lansert i 2011, da EU-kommisjonen kom med 3 veikart for en avkarbonisering av europeisk økonomi. Målsetningen er å redusere klimagassutslipp med 80-95% innen 2050 sammenlignet med 1990-nivå. I forkant av klimatoppmøtet i Polen i fjor, så lanserte EU et strategidokument som de kalte A Clean Planet for All, der strategien er at Europa skal være klimanøytralt innen 2050. En av hovedprioriteringene i den strategien er at europeisk energisektor skal fullstendig avkarboniseres. I strategidokumentet som EU-kommisjonen publiserte, fulgte et par analyser. Og her kan dere se
en del av de resultatene de har kommet fram til. Her det 2016 på toppen her. Den grønne delen av dette cellediagrammet ser dere fornybart. Her kan dere se 2030 energiproduksjon. Og så det en del andre scenarier. 80% reduksjon. Nesten 100% reduksjon av klimagassutslipp. Og dere kan se den store andelen fornybar i disse scenariene. Så, som gode energiforskere, så har selvfølgelig vi også våre egne scenarier å vise til. Og det har vi lansert i denne rapporten som jeg nevnte. Norge som leverandør av fleksibel energi til Europa. Dette er ikke noe jeg har gjort alene, det har jeg gjort i samarbeid med noen veldig dyktige folk som står nevnt her. Asgeir Thomasgaard, Stefan Jarnert, Kjetil Midthun og Marte Folstad. Og der har vi sett på en modellstudie for avkarbonisering av europeisk kraft. Og i tillegg så har vi da fokusert på de norske resultatene for den studien. Så vi har sett på ikke en fullstendig avkarbonisering, men en ganske ambisiøs avkarbonisering av europeisk kraft. Og så har vi fokusert på Norge som en brikke i denne omstillingen. Som vi vet så har vi en ganske kraftig energiutveksling med Europa allerede, i både kraft og gass- og oljeleveranser. Så i denne studien så har vi da sett på for eksempel vannkraftens rolle og også naturgassens rolle i et lavkarbon Europa. Denne analysen har vi da utført med en modell som heter Empire, og det den modellen gjør er at den ser på hele det europeiske kraftsystemet. Den har en god del teknologier tilgjengelig for seg som den kan investere i, og så finner den laveste den strategien som har lavest kostnad for å omstille europeisk kraftsektor til en lavkarbon kraftsektor. Her ser dere en del av de forutsetningene vi har lagt til grunn i modellen. Det er en økning i kraftetterspørsel som skyldes at vi elektrifiserer en del sektorer, industri, transport, en del av varme. Disse tallene, denne kraftetterspørselskurven har vi fått fra EUs referansescenario 2016. Vi legger til grunn at utslippsreduksjonen i Europa skal være 90% innen 2050 sammenlignet med 2010-nivå. Og vi har kjørt to scenarier, ett med karbonfangst og lagring i kraft og ett uten. Så her er vårt bilde av avkarbonisering i europeisk kraftsektor med og uten karbonfangst og lagring i kraftsektoren. Og siden jeg skal snakke om vind her i dag, så er det jo interessant å se på resultatene for landbasert vind. Her kan du se det i lyseblått. Denne delen av kaka er offshore vind, sol på toppen, vannkraft, gass uten rensing og gass med rensing. Som dere kan se så er landbasert vind nesten en tredel av, i overkant av en tredel av kraftproduksjonen i Europa i 2050 i vårt scenario. Så dette er den løsningen vi har funnet med våre forutsetninger som vi har lagt inn i vårt modelleringsapparat, som er en kostnadseffektiv omstilling av europeisk kraftsektor. Vi kan se at naturgass fremdeles har en rolle i disse scenariene. Vi har kun satt en grense om reduksjon på 90%, så vi har mulighet til
å forbrenne noe fossilt enda. Og denne kraftproduksjonen, gassproduksjonen, brukes til som en fleksibel kraftkilde. Vi kan også se at når CCS ikke er tilgjengelig, jeg kan se det er jo en ganske god andel gass med CCS, når vi tar den ut som et alternativ i modellen, så økes utbygging av vind, både på land, men også til havs, ganske kraftig. For å balansere all den ukontrollerbare, tilfeldige kraftproduksjonen som vind og sol utgjør, så finner modellen det også optimalt å bygge ut kraftnettet i Europa ganske kraftig. 700% økning i overføringskapasitet fra 2010 til 2050 i scenariet med karbonfangst og lagring, og 800% i scenariet med uten karbonfangst og lagring. Hvis vi ser på de resultatene våre på landsnivå, så vil dere se at Norge her har en ganske høy kraftproduksjon. Dette her har du de 10 landene med høyest kraftetterspørsel sortert, og så resten på toppen her. Så Norge har relativt høy kraftetterspørsel, men mye høyere kraftproduksjon i disse scenariene enn kraftetterspørsel sammenlignet med en del av de andre landene her. Det vi kan legge merke til er at det er ganske mye vind, men hvis du sammenligner norsk vindkraft i dette bildet med en del andre europeiske land, så vil du se at det er ikke hovedsakelig i Norge vi bygger ut vind. Det er andre land der investering i vindkraft på land er langt, langt høyere. Men hvis vi ser litt nærmere på tallene for Norge her i 2050, så kan vi se at vel, etterspørselen den ligger fast som en forutsetning i modellen vår. Men vi kan se at for landbasert vind så har vi 50 terawatt-timer utbygd kapasitet i 2050 i det kostnads i begge scenariene. Og grunnen til at disse resultatene er like for begge disse scenariene er at modellen vår den støter på en grense. Den får ikke lov til å bygge ut mer. Så den har bygd ut det den kan. Både i scenariet der vi kan bruke karbonfangst og lagring, og scenariet der dette ikke er tilgjengelig. Så her kan du se 50 terawatt-timer. Lars-Henrik viste en figur der vi så at det var gitt tillatelse til å bygge ca. 15 terawatt-timer, tror jeg nå. 17? Ja, 17. Så 15-17 terawatt-timer. Så dette er jo en ganske formidabel økning sammenlignet med det vi har i dag og det som ligger på bordet. Så det er jo spørsmålet, skal vi bygge ut dette her? Det er stor motstand mot vindkraft, det vet vi. Jeg fikk et nyhetsbrev fra Trondheim Turistforening. De hadde nylig et årsmøte med et vindkraftseminar. Og der var tema for vindkraftseminaret landbasert vindkraft, vår tids største trussel mot urørt natur. Det var ikke engang et spørsmålstegn på slutten av den setningen. Så motstanden er stor. Vi kan vise at norsk vindkraft kan være en del av en avkarbonisert europeisk kraftsektor. Da er spørsmålet, bør den være det? Modellresultatene viser at det er økonomisk gunstig. Resultatene våre viser også at denne kraften eksporteres.
Og det jo også et, det jo også et poeng. Skal vi bygge ut her for å eksportere til Europa? Det et politisk spørsmål. Så spørsmålet bør eller må vi bygge ut landvind i Norge? Som dere så, så var ikke norsk vindkraft den største andelen av europeisk vindkraft totalt. Så jeg vil ikke påstå at vi nødvendigvis er den største bidragsyteren til europeisk avkarbonisering, selv om vi er en del av det bildet. Norsk havvind kan ha en mye større betydning. Men, og det her et poeng som jeg vil understreke, vindkraft møter motstand overalt i Europa. Det ikke bare i Norge. Og dersom vi overalt møter motstand mot lavkarbonteknologier, sånn som vind, sånn som utbygging av nett, sånn som karbonfangst og lagring, så kan energiomstillingen i Europa blir mye, mye vanskeligere og mye, mye dyrere. Jeg tror jeg stopper der, ja. Her kan jeg bare, her noen resultater fra studien, men jeg tror jeg har sagt det jeg vil om vind. Men nå har vi jo da filmet det, sånn at dette blir jo lagt ut på energiogklima.no og på Klimatv, og alle som sier noe her i dag blir filmet. Og dette kan hentes opp igjen etterpå, og de fleste legger jo også ut presentasjonene sine. Så tusen takk for et veldig saklig og skikkelig innlegg. Det var veldig, veldig nyttig. Takk skal du ha.